Listhaug la seg tidlig på kollisjonskurs med store deler av landbruket og store deler av Distrikts-Norge. Og en del av Distrikts-Høyre. Når du nå reiser ut med Listhaug, er det for å vise at du støtter henne 100%? Eller er det for å vise at du vil kunne moderere det litt, gjøre det mer spiselig for større deler enn de som umiddelbart støtter henne? Veldig viktig å si at Sylvi Listhaug fører regjeringens landbrukspolitikk. Hun føler ikke sin egen eller FAP sin. Og mye av det som er foreslått ligger ganske i tråd med det som ligger i Høyres program. Så er det klart at noen ganger blir det opphetet diskusjoner. Jeg registrerer at altså jeg kunne nesten ikke forventet noe annet enn at man hadde en viss koalisjonsdiskusjon mellom landbruksnæringene som hadde advart så mye mot denne regjeringen og regjeringen når den kom inn. Men jeg mener jo at hvis vi ser på resultatet av det som er kommet, så er det et godt landbruksoppgjør som er vedtatt. Men har du fått signaler fra deler av Høyre, Distrikts-Høyre, at de er bekymret? Ja, vet du, det er jo stor varianse i Høyre også, og det vil være noen som ikke er enige i det som står i vårt program. Men i forhold til vårt program, så mener jeg at den politikken regjeringen følger er riktig. Sylvi Listhaug legger til rette for et mer stordrift, mer intensivt landbruk. Samtidig sier hun at det er viktig å rekruttere og slippe de unge inn. Men et intensivt stort landbruk, eller stordrift, krever mye investeringer. Og hva da med å sette ned ostetollen, som jo også er hennes prosjekt? De største brukene er mest avhengig av gode inntekter på pris. De får ikke så mye støtte, det er mer på pris. Hvordan blir muligheten til å tjene på pris når tollen reduseres og tas bort? Ja, nå er det jo sånn at vi har ikke et flertall enda i Stortinget for å fjerne. Vi skal jo ikke ta vekk ostetollen. Men vi skal gå ned på nivået, og jeg mener at det kan vi finne løsninger på også i forhold til rammebetingelsene for norske bønder. Så jeg har lyst til å si at for de som skal, altså for unge som skal overta, så må det være mulig å leve av det de skal gjøre. Det dreier seg også om muligheten på størrelse å investere, eller gjøre sånn som her, at du har altså muligheten til å investere i en melkerobot, for du har nok kjøpt til at det er lønnsomt, og at det betyr at du får mer fritid. Så jeg tror nettopp at det at du legger til rette for investeringer, at du legger rette for et litt større landbruk, gjør at du flere kan tenke seg å overta, for da kan de drive mer rasjonelt, og er villige til å ta på en måte de kostnadene som er. Men det ble sagt her at dette er for å vise at Listhaugs politikk gjør det mulig å drive som heltidsbonde, men Vestby her, han har drevet som heltidsbonde hele tiden. Eller tilbake til det med tollen. Synes du grunnen var en litt lettelse at du ikke hadde støtte i Stortinget for å bare fjerne ostetollen på den måten som Listhaug gikk for? Nei, det synes jeg ikke. Og jeg synes at det er viktig å huske hvordan reaksjonen til dette er ute. Hvilket møte jeg har med EU-ledere fra land i EU som ikke de tar opp ostetollen med meg. Fordi at det oppfattes så ekstremt negativt at det rikeste landet i Europa etter Luxemburg skulle altså være det første som tok proteksjonistiske tiltak midt under en finanskrise. Det er masse arbeidsledighet i mange andre land, mens vi valgte altså å være proteksjonistiske på ting som de kan eksportere. Psykologien i forhold til Europa av det, den har veldig mange undervurdert. Og jeg mener at det var veldig usolidarisk det vi gjorde på det tidspunktet, i forhold til mange land som altså sliter med store problemer, og så er vi de første som blir mer proteksjonistiske. Men vi har et landbruk som har veldig trange betingelser, sånn rent landbruket i Norge er fullstendig avhengig av at dette landet har penger til å kunne sørge for blant annet de subsidiene som går over det. Det er avhengig av at det er stor internasjonal handel. Det er helt nødvendige rammebetingelser også for dette. Da var det litt spesielt at Norge, som det rikeste landet i Europa, skulle være de som først begynte med proteksjonistisk. Det var vanskelig å få gjennom jordbruksoppgjøret i Stortinget. Hvor lenge kan regjeringen fortsette å ha et så spent forhold til Stortinget når det gjelder landbrukspolitikk? Altså, jeg opplever ikke at vi har et spent forhold til Stortinget når det gjelder landbrukspolitikk. Det som er spesielt er selvfølgelig at Stortinget ligger kanskje på litt mer bevilgninger enn det regjeringen i utgangspunktet vil gjøre, og vi fant til gode løsninger. Vi hadde god kontakt hele veien med KrF og Venstre, vi fant til gode løsninger. Største utfordringen fremover er spørsmålet om landbruket kommer til å se seg tjent med at vi ikke kommer til løsninger i oppgjør og skal ha det til Stortinget hver eneste gang. Hvis de gjør det, så kommer de til å undergrave hele avtaleinstituttet. For dette er ikke noe som bare kan fungere når det er
Altså når man har regjeringer man liker, det må faktisk også være noe som fungerer hele tiden. Hvis ikke så tror jeg faktisk at avtaleinstituttet kommer til å være de som blir mest skadelidende av dette. Nå skal jeg få lov å klippe til.